Mine høner og haner, hvis man skal tro på de gneldrette sjalu sladderkjæringene på ryktebørsen, a.k.a. Jodel, gjesten vi har med oss I dag ikke annet enn en kåt jævel som høvler over alt som beveger seg vest for svenske grensa. Ifølge mine kilder derimot, så gjesten vi har med oss I dag en legendarisk skikkelse som besitter talent ut I fingerspissene oppover ørene. Etter å ha strøk I både matte og tysk, så la fort akademikerdrømmen på hylla og satset for fullt på musikk. I løpet av veldig kort tid så gikk han fra å selge jeans på Carlings og spille I metallband til å sprenge alt som var av norske hitlister som DJ med sine forførende beats og poetiske tekster om skløtter på pikken, progym og mjøndalen. Etter at karrieren hans skjøt fart, så har han oppnådd nærmest grenseløs suksess. Alt denne mannen tar I blir til gull. Nå bor han I et slott, med en spillemann på hylla, biler til 34 mil I garasjen og de deiligste damer til sengs. Hadde jeg hatt hele dagen, så hadde jeg fortsatt å liste opp hva denne gjesten har oppnådd, men det har han dessverre ikke. Kjært barn har mange navn, og det samme gjelder gjesten vår I dag. Dere kjenner han kanskje best som DJ Broiler, Mio, Lille, Fredrik Alas, Stukern, og without further ado, her Mikkel Kristiansen. Shit, det var bra, bra grav her, ass Ja, jeg har funnet dritt av hvert Var det noe som var feil, eller? Jeg har ikke stryket Jeg vet hvem som har Jeg skjønner hvem som har ljugt om det Det noe som har stryket Ja, faen, altså Man kan ikke tro på alle kildene her Jeg har en kompis som tror jeg har stryket I masse fag Jeg har jo ikke det jeg Ok, men da jo han avskjørt nå Da vet vi hvem det Ja, det skjønte jeg nå Ja Men, nei, takk for fin intro så det var ikke der det begynte Det var ikke der du strøk Og så, nei, fuck det her Jeg bare la Nei, det var ikke det, det var, Men jeg skal ærlig innrømme At jeg gjorde det jævlig dårlig På skolen siste halvåret Fordi da begynte jeg å tjene cash På russelåter og sånt, ikke sant? Ja. På videregående? Ja, så da var det sånn der Jeg møtte opp på skolen For å få karakter Og så startet jeg en liksom Åja, så du kunne like gjerne strøket Bare for å ha gjort det Ja, jeg hadde toer I de to fagene Du nevnte der Ja, okay. gikk akkurat liksom Så du var ikke akademiker Du skulle bli uansett Det liksom musikkarriere ja. jeg tror ikke Jeg planla ikke å bli noen av delene Ikke akademiker eller musik, musiker Men det var der Broly begynte russmusikk Det visste jeg ikke, ass Ja, eller vi var egentlig ikke Vi gjorde ikke Broiler da Men, det var noe broiler. Annet da Ja, det var litt sånn her Vi lagde russlåter til Jeg og Simon da Som I Broiler ja. Vi lagde russlåter til Våre egne busser Og så Vi hang jo mye sammen Og så hadde vi temafester da ja. I den tiden der Og da var liksom Hver temafest Så lagde vi en låt Siden det var noe vi kunne da ja. Vi hadde sånn der Russisk party Hvor alle gikk I sånne der Syke russiske klær Og da lagde vi En sånn der Russisk festsang liksom Russisk festsang da ja. Den tok jo ikke av I det hele tatt Men da vi hadde bolerfest da Så bolerfest. Lagde vi jo ja. Låta Møndarna, og det var det som... For den poppet for skikkelig. For det var litt den boler-viben som slo igjen ordentlig. Det der prog-broiler er jo litt sånn... Ja. Det betyr litt sånn boler nesten. Ja, det er vel typ det det betyr. Og, noen som gønner liksom på. Jeg var ganske mye skuffet folk på de første konsertene som så to tynne karer ja. Stå der og mikse liksom. Det var ikke akkurat det de forventet. Så det to pinnemennesker på der, sånn boler-miljø. Ja. Vurderte du å begynne med steroider da, eller? Nei, jeg hadde aldri tørt, altså. Nei, det var ikke tørt. Og så gidder jeg ikke trene, for jeg har så høy forbrenning, så jeg går opp trappa hjemme, og da burgeren borte, liksom, så jeg slipper det. Ja, har du en usunn livsstil, sånn egentlig, eller? Nei, men, eller jo, jeg spiser sunn mat, men jeg spiser jævlig lite, og jævlig sjeldent, sover lite og sånne ting. Ja, for det har jeg sett at du har sånn, klokka... Legger du story liksom 05.37, så det liksom sånn, ja, da rapper jeg opp liksom. Ja, men jeg prøver jo å gjøre det og leve ordentlig da, men jeg får det ikke til liksom. Jeg bare klarer å ende opp I noe stuk hele tiden da. Det stuk, ja. Der sier du det, fordi nå har jo du begynt med TikTok. Ja. Stukeren. Så nå har du en liten hypotese til hvorfor du begynt med TikTok, har du ikke det? Ja, fordi det ikke lenge siden du satt I en Lamborghini og choket på noen superchips, og kanskje ja. Så livet I revy, for du trodde du skulle dø. Og det var da du bestemte deg for å begynne med TikTok Eller nå går det til helvete her ja. Er det en ting jeg ikke har gjort enda, så det TikTok Nei, men jeg så jo faen Det var jo et fett sted å legge ut ting For du får så jævlig mye respons Ja, som faen ja, Og så musikk da, ikke minst Som bare altså, sånn TikTok runner jo faen av musikkbransjen ja. Nå Ja, så det var jævlig fett å se Jeg trodde jo TikTok egentlig bare var Chick som danser, tar tunga ut av kjeften Og bare er sånn Ja, ja Gjør sånne ting liksom Men de jo stua de Ja, det det er Har du vært å skulle ståka? Nei, ja, nei da Nei da, men jeg, ja. Men du er jo ikke Du ikke ukjent at du har litt damer på besøk Eller? Vi skal ikke snakke om det så nei. Mye altså Men jeg bare Nei, vi hadde rodd meg ut av det uansett Hvis du hadde begynt å snakke om det Men det bare greit å bare få Altså det jo Men det kommer kanskje litt med alt du har fått til da Ja, det jo kanskje Det ikke det vi trenger Jeg ljuger hvis jeg sier noe annet tror jeg Ja, ja
Men det, det en helt naturlig konsekvens ja. Av måloppnåelse. Ja, det det. Men du jo også produktiv om natta der, når du, altså, du pumper ut låter som et jævla svin. Ja, eller... For du har jo mange prosjekter nå, da. Hva, det går jo i... Jeg gjør mye forskjellige greier. Ja, for du lager jo egne sanger på Mio, gjør du det? Ja. Og så har du DJ Broller, det sammen med han kompisen. Mm, det på en måte hovedjobben min, jeg skal kalle det. For det der du får mest spilljobb og sånn også? Ja. Også... Egentlig bare der vi tar spilljobb også. Og så har okay, du Ghost Producer et par steder. Ja. Ja. Så det jo, det chiller en ekstra inntekt. Da. Jeg jobber jo ikke veldig mye, men jeg jobber jævlig effektivt når jeg først jobber. Da. Ja, det skjønt. Er det en superpower? Ja, å jobbe kjapt. For det jeg skjønt er liksom musikkere. Man liksom hopper inn i studio liksom et par folk. Eller du gjør det kanskje mest alene, jeg vet ikke. Ja, egentlig sånn, mest alene. Du gjør det? Mm. For det sånn, når vi laget på Norges nye megahit og sånn, så var det, da var liksom arbeidsprosessen mer sånn at det, det var en produsent da som fant en beat, og så satt man 3-4 mann i studio, og så gikk den beaten, om det var refrengbeaten eller hva det var, den bare gikk på repeat i rommet liksom. Ja. Og så bare kastet liksom tre, altså alle gutta ut sånn, ja, hva med det, hva med det? Jeg satt litt og skrev, så bare gikk opp og sang litt. Og liksom, det var en veldig sånn kreativ, sosial prosess da. Mens du sitter mest alene og jobber da. Ja, eller jeg gjør sånne ting også, men bare... Eller jeg føler ikke jeg har fått de beste låtene mine ut av sånne sessions. Okay. Så jeg liker best å liksom ta noe som en idé, enten om jeg har funnet på selv eller noen andre har sendt meg, og så bare gjør det til noe fett da. Ok, ja. I det kan være et konsept, liksom. Mm. Og så det jo ikke sånn at jeg drar aldri i studio på morgenen og setter meg der og begynner å jobbe. Nei. Fordi da kanskje man bare sitter og prøver å finne på noe, så blir det bare søppel. Ja. Så jeg kommer på ideen mine når jeg er rundt og på æren og sånn, liksom. Så bare forteller jeg meg selv på en lydopptak ja. Hva jeg skal gjøre når jeg kommer hjem. Og det derfor det så jævlig effektivt når jeg først jobber, da. Så det kommer liksom litt til deg som lyn fra klar himmel? Som en slags gud i gang, ja. Nesten. Ja, du skal fine, si det fint, så. Ja. Ja, men da kan du jo argumentere for at du er litt på jobb på dagen, da, når det er sånn når du kjører rundt, for du er jo veldig sånn eventyrer, da. Ja. Ja, kjører rundt overalt og drikker litt her og gjør litt der, og liksom plutselig er det over til Ibiza, eller liksom. Så ja. Når du er på en sånn ferd som det, så oppstår du mye der, og så tar du opp på talopptak. Det er jo det en del av jobben, kanskje, da. Ja. Men det er løgn at jeg jobber mye også, det er det. Ja, det er det. Eller kanskje jeg ikke føler alt jeg jobber, men jeg føler jeg jobber alt for lite. Altså, hvis jeg hadde bare jobbet dobbelt så mye som jeg gjør nå, så tjent så jævlig mye mer, liksom. Fordi jeg synes det er for gøy å bli avledet, da. Gjøre andre ting. Hva da, for eksempel? Andre ting? Det blir bare sånn der, jeg får sånne ideer hele tiden om å lage ting, eller plutselig skal jeg jobbe i studio, så ser jeg ut av vinduet, så ser jeg at... jeg har noen trær i veien for utsiktene, så går jeg ut og klipper de, ikke sant, i stedet for å... Ikke at det er fett, ja. Da, men sånn... Da jeg blir så lett avledet, da. Ja. Fordi det, du har jo fingrene fatt i det meste. Opphussing er jo en av dine hobbyer omtrent, kanskje? Kan vi ikke ja, si det? Ja, kanskje. Det driver du mye med. Du har en opphussingskanal. Ja, typ. Men det er vel mest bare fordi jeg kjøpte et gammelt hus som dette fra hverandre, da. Så du, ja. Det mansjonet, det var gammelt? Ja, det er 30 år gammelt. Å fy faen, så du har pusset opp hele selv? Ja, eller ikke alt da, men det jeg kan gjøre, det gjør jeg selv. Å faen, men jeg er litt sånn interessant, fordi den jeg, første låten jeg hørte deg var DJ Broiler, den der bannanbrettet til Kjetil og litt der og sånn. Men så bare fortsatte du å bygge på der da, og det var fordi det tok av på slutten av videregående. Ja, ja det var en sånn der seiperode, fordi vi startet med bare kødd, og så hadde vi lyst til å kunne leve av det, så vi ville... å snu det til noe seriøst. Ja. Men det er en jævlig kjip ting å gjøre sånn egentlig. Det er ingen som egentlig vil det, fordi kødd er jo mer gøy. Ja. Mm. Men vi fikk det jævlig bra til, og det gjorde at bookingprisen vår i Norge ble jævlig mye høyere enn de andre som dreier med køddemusikk da. Ja. Så det var jo smart, men nå igjen så har vi begynt å liksom ta litt eierskap til det gamle, for det er jo 10 år siden vi slapp de første låtene. Men folk kan de fortsatt når de setter de på. Ja. Det blir fortsatt allsang, ser på oss. Ja, det er jævlig gøy. Så jeg er glad for at vi liksom kan omfavne det nå og spille de gamle låtene og sånn da. Og nå tjener du jævlig mye penger. Nei, ikke så sjukt mye. Altså. Jeg bruker mye mer enn jeg har. Det har jeg gjort, alltid gjort. Men så når du digget opp at du var du, i garasjen, hvor mye var det der? Du har jo du har 34 mil i biler. Nei, ja, det har du ikke, men totalt har du brukt nesten 34 mil da. På biler opp igjennom. Jeg regnet ut det her om dagen, og det gjorde litt vondt når jeg bare så på kalkulatet mens jeg trykket, men
Ja, det har jo blitt, litt bilkjøp, ja. Men når du kjøper så mye biler og sånn, så hadde det kanskje vært en fordel å ha førerkortet til enhver tid, men det har du ikke. Nei, jeg har mistet det en gang. Det var jævlig flaks faktisk, for jeg mistet det I Kragerø, så var ingen I politiet I Drammen som visste at jeg hadde mistet lappen. Så jeg drev whippa rundt fortsatt. Det var ingen som stoppet meg, men det mange år siden, det var sånn 2015 eller noe, tror jeg. Ja. Og så var jeg veldig nærme igjen nå for litt siden, hvor jeg... ble fratatt lappen, og så fikk jeg den tilbake igjen etterpå, på grunn av det var noe feil med målerne eller et eller annet. Ja, da var det så nærmest som det går an. Ja. For det gøye med å ha en fet bil jo å trøkke på litt, kjenne hva det som laget av, da. Så blir du bare bøstet med en gang, liksom. Det var tre på natta på motorveien, og liksom, jeg tenkte sånn, jeg var ikke til skade for den jeg kjørte fort der, altså. Ja, da det dritig, da. Ja. Men, ja, fordi biler jo åpenbart en interesse du har, da, hvis man følger litt med, du har egen Instagram-konto for bilene dine. Mio's Garage og Drive by Mio. Driven by Mio. Driven by Mio, ja. Altså, det mye greier, men det fortsatt bra å gå mest I. Jeg så dere ble boket faen meg på LS også. Ja. Lager fortsatt jævlig stemning. Men det var kaos. Men dere lager ikke, det litt mer sånn DJ-aktig der. Ja. For der litt mer sånn, dere tar vel og lager en, hvis jeg har skjønt fagspråket riktig da, mer en medley. En sammensetning av mange låter som bare liksom hitter som nesten alle kan, da. Kan kalle det det. Vi gjør liksom, altså vi spiller jo live, men vi prepper jævlig mye, da, sånn at det skal være en sjukt fet opplevelse å være der. Ja. For det jævlig unødvendig å prøve å gjøre absolutt alt live, og så blir det bare sånn halvveis fett. Ja. Jeg skjønner. Hva med I sommeren med festivaler som kommer opp og sånn, det noe sted du skal spille der, da? Ja, det mange kule ting. Vi spiller jo blant annet på Lollapalooza I Sverige. Det synes jeg fett. Og liksom, det så sykt. Har du det I Sverige? Jeg aldri hørt ja, det. Ja, de har det. Ikke det sånn der California-chicka? Ja, jeg ikke sikker på hvor det fra egentlig, men ja. Det jo litt fett, da. Det popper I Sverige også, ja? Ja, litt grann. Det ikke så sykt som I Norge, da. Vi jo mest fete ting I Norge, men... Du har jo vært litt på internasjonalt oppdrag. Du har jo spilt på Tomorrowland også, var det ikke det? Jo, vi gjorde det. Det noe av det sykeste. Ja, det var fett, ass. Hvordan var det, da? Altså, spilljobben var jo... Det var jo ikke liksom på main stage Tomorrowland, så det var ikke det feteste du kan gjøre, men det var så jævlig fett å komme... Det var sånn dritstort sirkustelt, så kom inn der og så masse norske flagg, da. For alle nordmenn som var på Tomorrowland hadde jo kommet for å se broiler. De var sikkert litt skuffet for at vi ikke pumpet Mjøndalen og sånt der, men det var jo på den tiden vi prøvde å snu det vekk fra det, da. Ja. Ja, det faen, noen legendariske... Backstage der, du møter mye svære kar, vet du. Ja, det var... Jeg blir ikke sånn kjempe starstruck av DJs og sånt, ja, altså, men... For de gjør litt samme jobben som du gjør, på en måte, så det sånn... Ja. Ja, men det bare sånn... Der så det umulig å ikke bli starstruck, for at det bare det vrimler rundt, da. Ja. Hvem da, for eksempel? Hvem det du møtte der, da? Det var sånn der laid-back Luke, han, eller jeg vet ikke om du vet hvem det Tiesto. Tiesto, ja. Det vet du om det Kjent. Ja, ja. Så det var fett. Og rett etterpå dro vi til Ibiza og spilte med Avicii. Det også var jævlig fett, da. Å, fy faen. Kult, liksom. Hvordan var han, da? Han var chilleren, vi snakket ikke sånn veldig mye, bare sånn hei og ja. Pratet litt, men ikke noe sånn målsomme greier. 2015. Det her liksom da de... 2015-2016, liksom? Ja, jo, 15, tenker jeg. Da var han gedigen nå, var det ikke da? Ja, det var rett. Da pika, liksom, både Tiesto og kanskje, eller jeg vet ikke om Tiesto, kanskje, men I hvert fall Avicii var jo ordentlig gøy. Ja, det var jævlig fett, ass. Ja. Å, fy faen. Det var ganske mange svære jobber, da, ass. Ja, eller det var mye sånn kule jobber, da, som gøy å ha med seg. Ja. Du sa I introen da, det spiller man, jeg har ikke det, ass. Du så det, det sto det her, at du hadde vinn I årets hit på Spillemann 2014. Seriøst? Nei, nominert, tenker jeg. Wow, wow. Ja. Men det trenger vi ikke å ta med, egentlig. Jo, vi har med det. Litt feil research. Nei, jeg har ikke noe feil. Og så vant du årets innovatør av Spotify. Ja, det gjorde vi. Det var en slags Spillemann, tror jeg. I 2012? Ja, ok, det kan få være med. Men hva det går mest I om Dana? Lager låter selv, liksom? Eller hva det du holder på mest om Dana, liksom? Nei, jeg prøver jo å få meg selv til å jobbe da, men jeg gjør jo ikke det. Jeg bare surrer liksom. Så ja, jeg gjør mye mindre jobb enn jeg burde. Altså. Men du har jo jævlig mange, jeg vet ikke om det går ut med deg, men 3 milliarder totale streams. Ja, det noe sånt nå. Jeg har ikke regnet I det siste, men det jævlig mye. Og streams vel sånn... Ja, og hvis jeg har forstått streams sånn riktig da, så det jo sånn at det på en måte, du ruller og går liksom med inntekten da. Ja. Litt som hvis man lærer ut en leilighet, liksom. Mm. Og da trenger man jo ikke å på en måte bare pushe ut låter hele tiden, for
du på en måte lener deg litt på det man har gående, så du jo i en posisjon hvor du kan ha en litt sånn laid-back livsstil da. Ja, det sant det. Men jeg kan fortelle noe jævlig katta da. Den, ja. Den låta vi har som aller mest streamet, som den Shots-remixen, ja. 300 millioner. Ja. 0 kroner på. Jo, for Imagine Dragons, som har den låta, de var jo så jævlig store på den tida. Ja. Og vi var jævlig små, så vi hadde ingen forhandlingskort i det hele tatt da. Så vi hadde 0%. Vi har tjent sånn 15 mil eller noe på den låta. Fy faen. Så det seit, altså. Å, herregud. Men dere fikk jo kanskje litt oppmerksomhet og jobber og sånt på grunn av den. Eller? Ja, og fordelen med det at folk setter på den låta, og så starter vår som neste, fordi Spotify viser vår musikk da. Så vi har egentlig tjent ganske mye på det, men... Ja, men det blir indirekte da. Ja, kjipt å vite at de var de uten å bry seg, så tjente de 15 mil på den låta liksom. Da har dere snakket noe med de folka, har de takket dere omtrent, eller liksom? Ja, vi møtte dem på en konsert i Oslo Spektrum, og da har de sånn, takk for remixen, men ikke takk for 15 mil, som jeg gjerne skulle hørt da. Nei. Eller en flaske champis. Ja, de kjøpte ikke en øl til dere liksom. Nei, vi fikk lov til å ta med rideren deres på backstage da. Ja. Det var ja. Generøst liksom. Vi skulle sende bips på et spørsmål på 15 mil. Men hva er det går mest i om Dana? Fordi, eller det som jeg skjønner, du jo produsent, er du ikke det? Jo. Det er jo det på en måte er. Nei, det er vel det man kaller det. Fordi det synes jeg er så sykt med sånne produsenter. Jeg var jo litt i studio der og var med oss, liksom få være med på prosessen. Og det er liksom sånn, med beats og sånn, så er det fra ingenting til 10-15 minutter senere, så er det en jævlig fengende beat, liksom. Ja. Så man kan jo få med opp. Pumpe ut låter, så hvis du jobber effektivt 10 timer da, en dag i uka liksom, ja. Så kan du faen meg ha 3 låter. Ja, det er sant det. Så det, det går jævlig fort når man først jobber altså. Ja, for det er litt sånn du jobber da. Det er sånn en låt, den artisten, ja, han ville ha litt, så jeg bare mikser noe og så pumper den ut. Og, ja, det er bare sånn det går liksom. Ja, i går så jobbet jeg faktisk en full, nesten full dag da. da gjorde jeg ferdig 2 låter liksom, som var sånn ganske basic da jeg begynte. Skrev du tekst da? Nei. Det gjorde jeg ikke, ja. Det hadde jeg, for vi hadde laget en demo tidligere, og så sendt det av gårde, og så fått det tilbake. Ja. Okay, ja. Nå bare ferdigstilte jeg 2 låter, så det går jo fort, liksom. Fy faen. Faen, de satan, ass. For lager du mest selv nå, eller lager du mest av andre? Eller? Hvordan er det jobben går, liksom? Jeg jobber mest med broiler nå. Gjør det? Mm. Hvordan ble du så jævlig god i det du driver med, liksom? Er det bare talent, eller har du alltid drevet med musikk? Eller altså, hva, har du en historie som er litt sånn... Da faen, jeg tror man bare blir god i det man liker, ass. Sånn... Du har begynt på ungdomsskolen, ja. Og så bare ballet seg på, liksom, og bare jobbet mer. Ja, jeg gikk jo på fotball, liksom. Jeg ble ikke noe god i det, for jeg likte det ikke. Men du, fordi da du var på ungdomsskolen, så spilte du, stemmer det at du spilte i metalband? Ja, jeg hadde bleika hanekam og rocket t-skjorter, og gikk bare i svart og sånn. Har du noen bilder fra det, eller? Faen. Jeg skal prøve å grave det fram. Jeg vet, Petre postet for sånn mange år siden, så postet de et bilde av meg som sto med bassgitar og hanekam. Så jeg har prøvd å grave det fram etterpå, for det er bare de som har det bildet. Åh, det hadde vært sykt fett hvis du hadde fått tak i noen bilder. Jeg skal prøve å finne det. Ja, det hadde vært dritkult. Det hadde vært dritkult. Det må vi ha, bare få det opp på hele skjermen, egentlig. Ja. Men en del av jobben om dagen også er jo å dunke ut på TikTok, og, for du har jo faen meg serien som jeg har fått med meg, hvor du... Ja, du heter jo Stukeren, gjør du ikke det? Ja, faen, det hittet meg på en dum måte der, altså, for at jeg kalte meg det bare på kødd, ikke sant? Fordi vennene mine kaller meg det. Ja. Alle vennene mine kaller hverandre Stukeren, da. Ja. Og så var jeg inne i en butikk i Oslo og bare, åh, Stukeren, var det noen som sa til meg, bare, faen, er du kallet meg, liksom? Jeg er ikke keen på å bli kalt det, men jeg skutt meg selv litt der, da. Det er sånn det er, altså. Ja. Det var sånn dummeste kjøp og sånn, det er mye syke kjøp. De kjøpte sånn der jævla, var det en snøfreser? Ja, det var jævla. En kar hadde bygd en sånn der hjemmelaga snøfreser. Ja, for det er jo en dritlettis. Sånn det er jo en kjempelettis serie du har. Bygd 40 kål nå? Det må folk sjekke ut. Ja, det er helt sykt, faen. Jeg driter meg helt, ja, liksom. Katta i sekken. Det er jo, ja, stemmer. Mye kjøper katta i sekken. Ja. Men, ja. Blåser, ja, du må fortelle. Ja, du kan jo fortelle hvordan du blåste 40 løk på noen snøfreser eller noe der. Ja, nei, det er jo sånn jeg gjør hele tiden, liksom. Fordi jeg er keen på snøfreser, og så er det enten å kjøpe en jævlig billig en som ikke funker, ja. Og så er det katta i sekken. Eller så kjøper jeg det som ser best ut. Som da var en snøfres som man sitter oppå da, og liksom, det var sånn, det var hjemmelagd, alt for overdimensionert da. Ja. Og det var helt jævlig også, og den er liksom et godt eksempel på Mio kjøper katta i sekken da, som er den serien heter. Ja. Tenker du kjøpe noe fett nå, og liksom nå slår du på en monster deal liksom, og så er det en eller annen hjemmelagd greie.
En av de katta I sekken videoene som jeg synes sykt fet jo den der hvor du kjøpte en krokodille med Kevin Lauren. Ja, den liten, har du sett hvor liten den faktisk jævlig skuffende. Katta, de jo et monster I forhold til den, da. Ja, det var helt sykt, men jeg har jo en, jeg har en liste som jeg har skrevet ned hver gang jeg kommer på noe dritt jeg har kjøpt, da. Så skriver jeg det på en sånn notatliste, og det blir en god del episoder, da. Ja, det greiene her, fordi ah, fy faen. Det kommer mer. Og der igjen det litt sånn du kommer opp på vei, altså sånn når du bare kjører, eller når du går I hus, eller ut på tæren, eller da kommer du på sånne ting, da, så jo, pumper du på TikTok, og bygger merkevarer på TikTok, og så gjør jo det igjen at du får flere streams på sangene. Ja. Så jo alt sammen jo på en måte en jobb her om merkevarebygging, da. Ja, altså jo, jeg bruker jo TikTok litt for å holde meg relevant, da, fordi jeg har holdt på I 10 år, liksom. Det på tide å... Du veteran I game, da. Jeg må passe på ikke dø ut og bli han gamle fyren, liksom. Ja, jeg skjønner at du begynner å bli litt stresset nå, for nå har du fylt 30, har du ikke? Du jo ordentlig gammel krok. Ja, du røyker på det. Jeg prøvde å få alle til å tro at jeg hadde blitt 26. Ja, det har jeg fått med meg også. Det det du sier til folk, og du skriver på Facebook. For det var på Facebook-veggen din, og alt var liksom, nå det 26 år, det liksom det. Gutta backa meg der, alle la ut gratis med 26-årsdagen. Ja, ja. 26 år. Men planen var å justere det til det jeg mener riktig, for jeg mener at det 26, da. Ja. Men jeg føler meg 26, jeg føler jeg ser som jeg 26, så skal jeg justere det ordentlig. Du ser veldig ung ut, da, til å være 30. Bra, ja. En gang for alle, liksom, så bare tar du justeringen, så det gjort riktig, liksom. Man kan jo bytte juridisk navn og sånn, kan man bytte juridisk alder, går det an? Jeg hadde planen, skjønne, om å søke asyl I sånn Angola eller noe, uten pass, og så spør du hvor gammel jeg bare, nei, faen, jeg 26, og så søker jeg tilbake I Norge med mitt angolske pass, da, og bare, ja, han 26, og så snakker flytende norsk og kommer rett I. Men, plutselig så får du ikke asyl I Norge, da, så blir du støkt der. Men da du 26 år, da, det jo lyst siden. Men du jo, altså, du henger jo litt med Kevin Lauren og sånn, og det jo altså når du en eldre kar som blir inn I the young man's game Kevin faen meg 35 selv da så det skal jeg sies men han jo veldig up to date med uttrykk og gunsa der og streets og ikke sant, alt sammen så du lærer jo jævlig mye ord til tekst låtskriving og sånn da som passer inn og flower mer naturlig og Det viktig det også, å få med seg liksom hva som kult å si. Blir det Broiler og Lauren collaba? Jeg tror den akkurat litt farfetched faktisk, men det hadde vært sykt. Jeg synes jo Kevin flink, han jævlig lyrisk skarp liksom. Så. Han Norges beste driller, det jo ikke noe tvil. Men uten å kødde, vi fikk inn til å lage sånne gratulasjons, fordi han på memo, ikke sant? Ja. Og sånne gratulerende dag. De syke. Han altså sånn, han pumper de ut liksom... Som bare faen, og han er jævlig kreativ, ass, uten å kødde. Ja, han jævlig skarp også. Ja, jeg tror mange tror han jævlig dum, liksom, men han smart. Ja, ja, han liksom sånn, jeg skjønner ikke, jeg snakket med Gjøllom da, Jørgen, og sitter bak skjermen der. Hvor det de tankestrømmene kommer fra, liksom? Han henter ifra steder som liksom... Man ikke visste fantes, ass. Merker han har talent, da. Han er lettis. Han morsom fyr. Han ordentlig underholdende, altså. Det jævlig gøy å se en live også. Tingene han sier mellom låten og sånn, bare sånn, det hysterisk komedie, liksom. Så du den hvor han var oppe I Nord-Norge, og liksom hadde lært seg litt nordnorsk, da, som innvandrer, så han liksom sliter med, han sliter med norsk nok fra før, da. Men nordnorsk lærte seg streets og her fette GTA! Og så kan man... Det det morsomste jeg har sett, ass. Det hysterisk. Ja, det jævlig bra. Men jeg har jo en liten mistanke da, om at du en av bakmennene til Kevin Lauren. Han litt sånn der, hva heter det? Industry plant? Ja, ja. Nei, men han signert på platselskap som jeg og Nick Strand har sammen da. Ja, ja. Hva, industry plant, hva det? Det liksom industrien, de mektige folka driver og bare finner, jeg håper å si Wonder Boys da. Ah, ok. Ja. Booster opp og får de inn I industrien og casher ut. Og han det jobben selv. Han har jobben selv. Ja, han jo hos oss, så jeg føler han fornøyd med å jobbe med oss da. Men han har jo gjort den grove jobben selv med å... Han tok et hardt skritt når han ble han fyren der, liksom. Ja, det kudos for det. Det det når du våkner om morgenen og tenker, ok, nå jeg Kevin. Det hittet bra første gang du skal inn på Rema og har de der braids. Når det går seriøst så skal handle middag, liksom. Ja. Da det tungt, da. Men hva faen, driver du platselskap også, da? Ja, så gjør det. Det sjukt, da.
Det typ det jag gör, jag broiler med Simon och så är Tjuvgods som är plattsällskapet med Nick Strand. Och så har jag några klesmärken och sånt samman först med Kalimera, är det? Ja, stämmer. För okay, så Tjuvgods det är plattsällskap för jag sökte upp och så det på sån proff eller Brønnøysundregisteret då. Ja. Tjuvgods AS 93% förtjänst. Ja, det är bra grej. Det lever ju på något upp till namnet. Det är ju sjukt. Det som var sjukt då vi hade en sjuk upplevelse här om dagen. Vi stiller ju jävligt dåligt alla sån där plagiatsaker när namnet på plattsällskapet är Tjuvgods. Ja. Så vi hade stjärt Hiv och Hoj från den Sabeltan då. Han jävlar saksökte oss ju för han har tillvis märkvarregistrerat uttrycket Hiv och Hoj. Nej. Så du kan inte skriva det på en genser och sälja liksom för då kommer Terje Formo och fuckar dig liksom. Nej fan med Sabeltan. Så vaknade en morgon hade blivit saksökt av kapten Sabeltan. Det var lite fett då men då får du lyst att fortsätta. Men du slår mig som typen som kan bli då vad som havnar upp I sån här Ja men då stukt då. Ja, men då stiller vi så jävligt dåligt när vi heter Tjuvgods liksom där så ja, vi har stjärt det. Det är liksom pirat vibe som borde bara respektera lite. Ja. Tjuvgods har stjärt namnet. Ja, vi är egentligen på laget hans, vad fan driver han med liksom. Men vilka andra artister det har då? Det har den BB, det har Kevin, Broler ja. Kanske under. Nej, Broler är inte där så vi har det är egentligen bara mig och Niklas, vi slipper bara musik. Jag spelar ju ingenting live som Mio. Ja. Så Niklas, mig, Kevin och Bebe som är där. Ja. Och så hvis vi finner någon andra som vi syns är fete så tar vi det men sån vi är inte keen på för många att jobba med sån så vi kan prioritera allt då. Jag mötte ju Kevin utanför där jag bor och vi var ju helt extase bägge två. Det var väldigt fett. Och han sa vi skulle snacka med Nico. Mm. En, ja Nick han Nick kan ikke vi tror vi har chans att få Kevin på den där eller? Ja, jag har faktiskt snackat lite med Nick han var jag trodde sån att Kevin alltså sån att det var det sån där han är liksom gangsteraktig och jag tänkte det var kanske inte så seriöst men så snackade jag med han Nick på telefon och där sån sån okej what the fuck det är ju blodseriöst jag säger liksom sån där är ju inte något kött och liksom det är ordentligt seriöst och ja så Ja, vi driver butik I tillägg. Ja. Det är ju många som driver med musik som är så jävligt upptagna av att se att de gör det för att fylla själen sig med ro och liksom hela den grejen där då. Att de gör det för detta bränner de för. Men det är inte att det bara är för pengar, men fan jag hade inte giddat jobba med musik hvis det inte var mycket cash då. Nej, så komplementera. Jag kör alltså eller ja, jag cyklar med det. Ja, men du kommer inte flytta in ett slott. Och bilar till 34 miljoner och det som finns då när du inte har liksom business teften. Nej. Så det är viktigt att ha lite med sig tror jag. Vad tjänar du egentligen på musiken på ett gott år? Jag vet inte fan. Ganska bra liksom men jag har inte bilar till 34 miljoner. Nej, förenklat på 10 år då. Enkla, ja, det hörs fett ut att säga. Det är mycket kulare. Det är helt sjukt. Det är mycket kulare att säga att jag har bidit efter 4 miljoner att jag måste sälja massa lyxbilar under corona. Men jag tänkte alltså sån spilljobb och sånt alltså jag blev fan med lejd in eller jag blev lejd in till och fick med Gjölle och sånt och ja, emotionellt stött egentligen I Stavanger I helga. Och då var det egentligen bara att synge en sång på Heidis bar där. Ja, de spenderade allt, de spenderade hotell flybillett och taxi från flygplatsen till hotellet fram och tillbaka till flygplatsen liksom. Ja. Det är ju och vara där en timme halvan liksom. Det är fan man stå där och dricka och bara synge. Det är chill. Det är pengar liksom. Småtteri för att vad jag hör I Broiler tjänar på ett par spilljobb på en helg då. Ja, Broiler är ganska bra betalt men du måste också tänka på vi har hållit på I 10 år och vi har byggt upp en ting som gör att konsertarrangörerna vet att Hvis du bokar Broiler så kommer det jävligt mycket folk, de köper biljetter. Så vi utan att höra säljer ut där, vi vet att vi Nej, det måste ju ta betalt då. Mycket pengar för vi säljer mycket biljetter. Och då är bara idioti att inte ta betalt när du vet på något värdin din. Det är ju samma som om du är en anställd ett ställe och vet att du gör en jobb som tjänar bedriften 1 miljon euro så har du 300 000 euro då bygger du fan med argumentera den där liksom. Men kan du prata om vad du tar eller vad du får in för en gig liksom? Nej, jag vet inte fan jag men Det är en del festivaler spilt på där vi får liksom en halv miljon för att fylla fan. Det kommer lite an på hur stor kapacitet jag har och sånt där och ja. Fytti herre, jag trodde inte det var så mycket pengar I norsk musik. Är det vanskligt att bli DJ?
Nei, det vanskelig å selge billetter. Folk, du må huske at den vanskeligste tiden å bli DJ er nå, fordi det er så jævlig mange som prøver da. Ja. Tenk for 10 år siden, hvor mange som satt hjemme og lagde musikk da, kontra nå, når liksom, det har vært en sånn boom med Avicii og Kygo og alle disse, Alan Walker. Mm. Alle kids er keen på å prøve. Så det er sikkert 100 ganger flere artister da. Nå enn for 10 år siden. Det er mange flere beina. Hvis vi hadde prøvd på det vi gjorde da, nå, så hadde vi ikke fått det til. Ja, det jo, altså sånn, når det jo flere som, jo større game der da, som, ja, nå det enda flere som prøver, markedet blir større, enda flere prøver, og da blir jo de som på toppen av hierarki i det markedet, de får bedre betalt, liksom. Så det jo samme fotball, liksom, når det flere der, og... Men så fort Snorre hører gode betalinger og gode lønninger, han får ikke betalt her, vet du. Nei, jeg gjør ikke det, nei. Nei, så... Jeg får utsikker etter noe sysselig med, for da har jeg satt opp jobben. Jeg har satt opp jobben i Barcode, og nå jeg liksom støkt da, plutselig. Hva har du jobbet med? Jeg har jobbet som sagsjef i noen greier. Han eiendoms... Ja, du selger det. Eiendomsforvaltning og noe tech-greier og litt sånn diverse, hva vi holder på med da. Men jeg har selger tjenester. Men nå jobber han her, og her får han betalt i alkohol. Og, og så får han en fame her som gjør at han får dame på byen. Okay, så han får, det er alkohol og mus da, som er valutaen. Det nevner han hver jævla podcast, fordi at han har ikke lyst til å betale meg i harde penger, liksom. Så, og det er jo for så vidt, han har gode argumenter, synes jeg, det er det verste. Det begynner å bite litt på, for det er jo alkohol og mus, penger går til uansett. Så. Tjener man mye på podcast? Er det greit, liksom? Det jo, altså, for faen. Altså, de topppodcastene i Norge kan faen meg tjene 3-4-5 milliarder, ass. Per hue. Ja. Ja, så per hue vet jeg ikke, men altså hvis vi tjener tre... Jo. Ja. Gjør det? Ja, 3-4 mil per hode, det der Herman Flesvik og Mikkel, vet du, der i filmet, det er 2 mil per hode. Men snarere, det skal sies hvis vi... Bare på podcasten? Bare på podcasten, ja. Det sykt, ass. Fordi de har sånn reklame, sånn der, hvis det hadde vært Imstad, da. Ja. Så er det sånn, nei, men så seriøst, dere lurer kanskje på hvordan vi kan være så på den podcasten her. Det fordi vi hydrert av Imstad. Ok. Og dritt, da. Men, fuck, det kunne jeg gjort da, ass. Ja. Jeg kan drikke hva som helst, liksom. Ja. Sitte og skryte av det. Men vi, altså, det skal sies når vi tjener 5 mil på den podden her, så kan du sitte og ha 100 000 i året, liksom. Som podcaster. Null stress. Yes, bare på podd. Det er jo helt sykt. Det synes jeg er dritbra. Jobber et par timer i uka, liksom. Ja, det er jo helt fantastisk. Da blir jeg pengemaskin på samme nivå som Mio. Ja. Nei, men bare sånn for å få det, fordi han er jo ny til famen nå. Mm. Han har jo etter kontoret blået litt opp, så har han fått litt fame. Han får mer oppmerksomhet av damene på byen, vet kanskje ikke helt hvordan å håndtere det, hvordan skal han få seg et ligg. Og du er kanskje mer erfaren med den der famen når du på byen da. Så Snorre tror jeg trenger litt sånn, hva som skal til, hvordan bruker man den mest opp, hvordan utnytter man liksom famen da, når det kommer til damer og sånn. Har du noe spilletriks? Hette faen, jeg tror jeg hadde bare prøvd å ikke utnytte det, ass. Ikke utnytte det? Ja. Det er ikke helt din stil, Snorre. Ja. Vi skal utnytte til de grader, til det blir støkt. Jeg, blir liksom, jeg tror jeg hadde blitt litt sånn turned off hvis jeg følte det var bare derfor jenta ville være med, liksom. Ja. Jeg er keen på at hun skal synes jeg er en kul fyr, da, og fet å henge med. Ikke bare synes Mjøndalen er jævlig fet å høre på, liksom. Ja, det holder å bo i Mjøndalen. Du trenger ikke fame når du bor i Mjøndalen. Da kommer damene, de ser kø, de. Men fra faen av Oslo til Drammen. Men, det er derfor det er kø. De der rush-trafikk, har du hørt om det? Du skal til Mio. Men du er ikke helt der, sånn. Du er litt mer sånn kjapt inn, kjapt ut. Ja, veldig kjapt inn, i hvert fall. Men er det sånn som ikke ringer de etterpå, sånn? Nei, vet du hva? Det her er egentlig bare piss som Oskar snakker om. Jeg er en veldig jordnær. Jeg er bra på byen for de gode samtalene, du vet. Nei, det er dumt. Det er dumt. Jo, så... Men det er Oskar som prøver å liksom ikke betale meg. Han vil jo ikke gi meg penger. Så det er det. Jeg spiller på de korta han har. Og det begynner å bli litt hinslet. Sier du hver episode liksom? Jeg begynner å bli lei. Det her det prater vi hver. Altså, det blir jo gammelt dette. Men Mio, ja. Jeg glemte å si det. Jeg har giflar til deg. Tusen takk, det er bra scope. Du er giflar, mann. Ja, jeg er det. Det er giflar, ja. Men du kan få giflar hvis du kan svare på. Hva er giflar i entall? En giffel. En giffel, jeg er enig. Så da kjører vi på med giffel. Er det noen som er uenige? Og så har du hørt en... Og så har vi hørt en... Ja, vi bare sender den over. Og så har vi hørt en annen syk historie om at du drikker ikke brusen vanlig. Du drikker den ikke kald, altså kjølt ned.
Du drikker den varm? Nei, ikke varm, men lunka. Lunk. Eller ikke alt da, men Mountain Dew. Lunka Mountain Dew. Nå har vi lagt, kanskje vi skulle filme det, så vi får film. Ja, se her. Vi har lagt brusen i ovnen. Her har vi lagt brusen i ovnen, så her har vi det du trenger. Ja. Så jævlig tvil. Jeg visste ikke helt hva du likte, men vi har det meste der. Det kanskje litt varm. Jeg tar gjerne en varm sole. Ja, ja. Skal vi si det her gode 30-40 grader? Ja, ja. Ja, får ikke bedre liksom. Jeg synes vi har stått i bilen en varm sommerdag. Ja, vi har hatt de i ovnen. De kommer rett fra ovnen, altså. Stekepannen her. Ovnsferske liksom, det det beste brusene kan få. Det jævlig lettest hvis noen hadde sprengt av det du glemte. Ja, ja. Jeg ble litt stresset. Jeg måtte jo si til Gjølle, nå må du passe på ikke sette på 250, sånn at du steker grandisen din på. Da. Nå jeg bare 60 rolig grader. Er god? Ja. Kanskje jeg kan ta meg en... Jeg sier hvorfor jeg liker det litt. Ja, si det. Fordi det mental sjukt. I hodet. Ja, det mest derfor. Men nei, fordi iskald brus smaker ikke så jævlig mye. Fordi kjeften jævlig opptatt med å bare synes det kalt. Det er sånn som faren til Mette Marit sa om øl. Altså, du skal ikke lunke her for å smake den mer. Han har nok oliker. Det er øl som bare iskaldt. men du smaker mindre. Det er det samme som hvis du legger shot, altså 40 inn i fryseren. Ja. Så er det mye enklere å få den ned, for ja. Den smaker jo kun dritt. Helt sjukt, den bare dunker rett. Ja. Vi smaker mer av brusene, det ganske mentalt da. Ja, dere kjører varmt nå dere også? Ja, vi har ikke noen valg, vi har varmet opp all drikken vi hadde her, så nå jeg vi... Jeg hadde ekkelt hvis den her var varm også. Jeg liker alkoholen bedre varm også, eller bare brusen? Nei. Du er jævlig kresen, er det jeg har hørt da. Du har aldri spist kebab, så vidt jeg har fått med meg. Eller, jo, jeg har det, men jeg har spist lite kebab. Det kjøttet banker jeg lite av, så det synes jeg ikke er noe godt. Ok, ja. Hva er det du spiser da når du er ute? Hvis jeg skal ha kebab, så tar jeg en uten kjøtt, liksom. Fordi, eller jeg kjører bakt potet, da. Det er det beste du kan få. Nei, det er det eneste jeg kan få, liksom, som jeg dykker det er det, ja. på fylla, liksom. Ja, nei, men jeg er ikke så jævlig kresen, altså. Jeg spiser mye digg mat, liksom. Men jeg har funnet ut at kebab synes jeg ikke er noe godt. Jeg synes ikke det smaker digg, liksom. Så da spiser jeg noe annet, hvis jeg kan. Ja, men det passer jo bra for festivalsommeren da, med bakt potet, for det er jo hver festival har jo de der vanlige kokte potetene med så godt 140 spenn. Hva festival skal du på i sommer da? Som jeg skal dra og se på selv. Ja. Ikke så jævlig mange, for vi spiller jo overalt, vet du, men... Og du spiller på... Det er litt sjukt, fordi jeg så han Statesman også plutselig spilte på Spydefestivalen, det som en festival jeg aldri har hørt om. Nei. Som jeg føler bare Staceman spiller der, ja. Liksom. Ja, vi spiller noen så rare greier som jeg ikke vet helt hva er, men... Hva da, for eksempel? Bryggefestivalen. Hvor er det? I Sande. I Sande? Når det blir fest, det, fordi da kommer jo alle fra hele Sande, ikke sant? Ja, da er det liksom 30-40 mennesker som står der. Nei, jeg tror det blir trøkk, altså, men vi spiller mange sånne rare festivaler også. Men jeg tror den feteste år blir Tysnes utenfor Bergen. Der har jeg vært to ganger og spilt tidligere. Er det mange her sånn der avrusning? Nei, pårusning. Og opprusning, ja. Greia er at folk fra Bergen drar dit, og du må ta ferge dit. Så de kommer seg ikke hjem, fordi da er det natta, liksom. Og lol. Så alle er bare helt hammered og sitter fast på den øya, da. Ja, men det høres veldig ut som der jeg har en kompis nå, som er på avrusning. Ja. Så har det en venninne også, hun skal dit nå. Ja. De skal dit? Etter, jeg tror det, altså. Tror det er avrusning, ikke at jeg kjenner veldig mange på avrusning da. Jævlig, ja, rart å kjøre den festivalen der da, for der er det et grisfyll da. Det er en øy utenfor Bergen. Ja, Halløy tror jeg det er. Ja. Fy faen. Men ja, så er familietreff med å få snorre på den øya da. men litt tilbake til det med bakt potet og festivalsommer, altså det, jeg har faktisk et par historier hvor jeg må, altså... Før så har jeg vært jævlig blakk, og da måtte jeg liksom seriøst slåss, altså jagde bort måker. Og betalte jeg snart, så må jeg gjøre det i år igjen. Og jeg føler nå er jeg 27, og det er litt for gammelt å slåss med dyr for å få mat. Men så får du ikke betalt her heller, så hva skal dere gjøre liksom? Nei, det ser dårlig ut da, for disse bakte potetene og måkene. Ja. Er du helt blakk nå? Nei, jeg er ikke helt blakk. Ikke akkurat nå? Jeg klarer snart. Det går, ja, du har litt spart opp da, men så sover du her på kontor, og du bor jo billig, men... Ja, det er jo mye pant her da. Ja, jeg så det. Vi drikker jo så mye at, nei, så jeg ikke prater om den drikkingen så mye, men vi drikker så mye at det blir pant for et par tusen i måneden her. Ja. Bare det er jo lønn. Det er bra. Han får jo 10% av panta han panter også. Det er en regel her på kontoret. Hva sa du? Du får 10% av panta du panter, og det går under kategori lønn, sier jeg. Nei, det er 2 øre, det er på en flaske. Nei, 20. Ja. Men er det mange festivaler du skal på da? Sånne psyko-festivaler som nesten ingen har hørt om, liksom?
Hvor det 2000 mennesker da 1000 mennesker. Ja, vi spiller på den der på Lekteren. Det jo en psykofestival. Det på Lekteren her i Oslo? Ja. Ja. Det festival der? Ja. Nettopp det, da du litt psyko hvis du har den reaksjonen der. Ja, hva? De skal ha festival der. Hæ? Altså sånn, det blir fett da. To dager liksom, eller en dag bare? Jeg tror det to dager også. Hæ? Bare inne på Lekteren? Men jeg kan lite om spilljobbene vi har, altså, så jeg... Men Lekteren, det ganske fett da, fordi jeg var på Lekteren på 17. mai, Jølle og jeg og ja, Sondre da, vi var på Lekteren, og det var liksom... Jeg synes jeg hadde nesten minnene om, fordi på 17. mai nå da, så var det jævlig fint å være liksom. Mm. Og det var liksom nesten som et pool party, ass. Ja, okay. Og liksom bare alle bare sto og vibet, og jeg var selvfølgelig midtpunkt og fikk gratis drikke, for jeg bare flyter litt på famen og så, sånn, det øl eller? Ja. Nice, 64, rått, og så bare beveger meg videre, liksom. Men det var jævlig bra greier egentlig, ass. Det å spille der midt på sommeren, når det nydelig vær, og det jo helt dritig, da. Ja, det blir fett, altså. Men jeg husker ikke alle disse andre, men det er nok til at sommeren full, hvertfall. Fy faen. Men det, du, altså sånn, folk drømmer om å, eller folk payer jo for å komme inn på festivaler om sommeren, og liksom drikke og betale dyre dommer for det. Mm. Her så flyter man litt inn, man får egen inngang, kommer inn backstage der og drikker kald, og liksom betaler ikke, og tjener jo nesten på å drikke og fest, liksom. Ja, Oskar har vært på en Oskar har vært på én backstage, og okay. Det går til huet på. Også artister imellom, og helt jævlig digg med kald drikke backstage, og ja. Du kan finne en sånn tømme kjøleskapet på backstage og ta med hjem og sånt. Jeg synes Oskar burde lære deg om hvordan backstage-livet er. Jeg tok faktisk med ryggsekk når vi skulle med sånne sportsklubbing-greier på Spektrum CD. Jeg tenkte å ta med røske med meg alt av selser hjem. Ja, det det Mio gjør også. Han røsker seg alt han får tak i på backstage. Jeg får vondt av det, altså, når, hvis man liksom forsyner seg så jævlig. Jeg får litt vondt av det. Jeg gjør det? Nei, faen, det er ikke helt meg, altså. Det får ikke Oskar, han får ståpikk. Ja, jeg tenker sånn der, her tjener, altså sånn hvis Heidi Stahle, så tenker jeg sånn, nå må de tjene så jævlig støgge penger, altså hvis de har rett å peie meg for å komme hit, liksom. Ja, men så da skal jeg faen meg drekke opp. Ja, jeg ser det. Men nei, jeg er jo sånn som, jeg synes det vondt å få ting gratis, liksom, så, ja. Og så det føles så rart, jo mer du tjener, jo mer gratis skal du få. Så, det er jo fucka, ja. Egentlig kunne jeg sikkert fått billetter til alle festivaler i Norge, hvis jeg bare hadde spurt pent. Og de er keen på at jeg skal komme. Ah, men jeg er jævlig lav terskel for å bare kjøpe selv, for jeg synes det er litt sånn der, ikke keen på å være han fyren. Jeg skjønner. Og så er det det at da føler man jo at du skylder det igjen. Ja. Det den dynamikken der er litt sånn, ja, da må du på en måte gi noe tilbake også da. Men, det er ikke så jævlig dyrt å dra på konsert i Norge liksom. Du har råd til det når du bruker 4 laks på døkler til Porsen din som har blitt stjert i Japan, og det bare fungerer ikke. Så men, du waste jo bort uansett. Men jeg litt sånn interessert i det, og når man er på sånn her, når man skal ha en når du skal på scenen da, det er mange artister som må i, altså sånn senke skuldra litt med noen kalde pils og drikke litt liksom da. Mm. Og så blir det bare en greie at sånn, ja, når man går på scenen da drikker man liksom. Ja. Og så etter hvert så spiller du hver helg da. Eller du spiller torsdag, fredag, lørdag. Mm. Eller onsdag, torsdag, fredag, lørdag. Eller mandag til søndag liksom. Ja. Og så hver gang så drikker du det. Og så blir det jo faen meg etter hvert over 2 år da. Så er du en full-blown jævla alkoholiker liksom. Det høres ut som min 2012 det der. Ja, det gjør det. Første sommer med festivaler og gigs liksom var jo sånn da. Det var det. Du tenker jo ikke over det. Du bare, shit, fest igjen jo. Ja. Og så er det jo det er egentlig jobben din da. Fy faen, det er sykt. Men du kan ikke holde på sånn for alltid, for da blir du fucked. Ja, helt klart. Det er litt som å bo i Oslo, liksom. Du har dratt til fylla hver dag, da. Er det derfor du har dratt til Mjøndalen og slått deg til ro der? Er liksom... Nei, helt ærlig, jeg skulle ønske det var litt nærmere Oslo, for jeg liker å være her inne. Men det er ganske digg å bo så langt unna, altså. Kan ikke du bare kjøpe deg en sånn exit-leilighet, noen party-park her i Oslo? Det er planen min, altså. Men jeg skal ikke kjøre helt exit-stil inn her, men jeg er nødt til å ha en sånn exit-leilighet i Oslo. Ja. Men for i sommer da, så når du spiller på festivaler, da kan det være som sånn, nei, jeg drikker ikke i kveld, liksom. Ja. Er det sånn? Kanskje jeg drikker på, eller med broiler, så drikker jeg på, da faen er jeg kanskje halvparten av gigsa. Du gjør det, ja. Og da drikker jeg ikke, det blir dritings. Siste gang jeg ble dritings på show var på Foynhagen i 2019, tror jeg. Og da var jeg jævlig drita, liksom. Opp på scenen der? Da var jeg drita før vi dro til venue, og så satt jeg i taxien og styrte en sånn liten sånn jegerflaske. Ikke den minste, men jeg er en liten fyr, da tåler ikke det. Liksom. 200 milliliters flaske, liksom? Så når jeg først kom inn der, så var jeg bare, jeg var så jævlig drita, og da
startet det. Jeg drakk i taxien og kikket. I løpet av det showet, så det var jævlig kleint. Altså, jeg ble driting, så jeg ropte masse sykt i mikken, og så stage dive jeg, og ble tatt i nakken av en vakt, så jeg kjeftet på den i mikken. Jævlig kleint. Men, når DJ ble kastet ut framfor DJ. Ja, jævlig fylle angst dagen etter, men det var litt gøy da. Ja. Det var rett før korona. Ja, på en måte, fordi nå har det vært i en liten pause, nå har det så vidt begynt å åpne igjen. Hvordan klarte du deg under nedstenging og sånn? Det gikk bra, altså jeg kjeder meg aldri. Jeg har ikke kjedet meg før, tror jeg. Så det gikk greit, men det kunne jo blitt røft sånn, med tanke på spilljobber. Men det som var så jævlig flaks for meg, var at det var akkurat når jeg hadde begynt å tjene mye penger på disse klærne jeg solgte. Ja, for det går bra, liksom. Ja, det, i hvert fall da gikk det jævlig bra. Nå går det sånn greit, liksom, eller... Det går som en butikk skal gjøre da. Da så var det sånn 600 gjensvik på 2 minutter og sånn. Oh, fy faen. Det var helt sjukt. Ja. Så totalt har vi solgt, jeg tror det er 11.000 genser eller noe. Det er vilt faen. Liksom. Det er mye, ass. Ja. Og det redda meg da, for da bare utlignet det inntektene egentlig skulle hatt på spilljobber. Ok, fordi jeg hørte noen rykter. Så klart gjør du det. Leste i kommentarfeltet på Jodel. Ja, og... det høres litt ekstremt ut for meg da, men... Ifølge mine kilder så begynte du å jobbe som regnskapsfører hos onkeren din og noe bullshit. Men, nei. Ja. Ja, jeg er spent på hvilke firma som hadde meg som regnskapsfører, for det er garantert kunk nå. Ja, for det er da også bare, jeg tror Mikkel Kristiansen er en av de siste jeg hadde ansatt som regnskapsfører. Ja. Nei, han har aldri vært, men jeg kjører faktisk regnskapet til 20, så jeg er jævlig flink i Excel og sånn, for jeg gikk på sånn der salgslinje. Ja. Så jeg har syke formler på gang i Excel, altså. Du har det? Men jeg er ikke regnskapsfører. Å, fy faen. Excel er faen meg eget fag, ass. Ja, jeg er jævlig god på det, faktisk. Fy faen. Fader, altså, vi kan utveksle litt Excel-formler og litt sånn... Du også har litt Excel-greier. Jeg er litt sånn Excel-fan selv, ass. Men hvor digg er det når du har alt, så alt funker av seg selv, liksom? Så du bare plotter inn tallene, og så går resten av seg selv. Det er jævlig chilleren. Ja, det er liksom bare, å, fy faen, system. Jeg har ikke sjans på det, så jeg vil bare må sette det vekk, ass. Eller overpay. Nei, jeg kan ikke Excel. Jeg har ikke sjans. Jeg skriver feil ord, altså, i vanlig norsk skriving, liksom, så er jeg ubrukelig. Og det å skrive inn Excel suger jeg på. Kan prate litt habilt. Og så kan jeg drekke, da. Det er det jeg kan, liksom. Det er faktisk ordnet seg for faktisk deg også. Ja, det gjør jo det. Utrolig. Se på faren min, liksom. Han er jo samme ulla. Herregud. Se, jeg har noen store skofyller, da. Ja. Liksom. Ja, du er godt i gang, da. Ja, men med drekking i hvert fall. Men jeg har jo dame og er jo helt på andre enden der, da. Jo, men drekkinga fører til alt det som er morsomt senere, vet du. Ja, for det, ja. Men ja, apropos det, du har jo mye syke... Det er sånn, med den livsstilen du har, så oppstår det mye syke historier, da. Ja, det... For det er sånn... Så i hvert fall mitt inntrykk da, så er det sånn, ja, ok, jeg jobber, kanskje sitter på en vanlig arbeidsdag, og så bare plutselig får den til. Hva er det nå, sorry? Ja, jeg bare viste Sondre balla mi. For jeg har jævlig sånn svært hull i bokseren, og så har jeg også hull i buksa. Så hvis du ser... Hæsj! Pakker det sammen da. Jævlig ekkelt. Jeg prøver å bytte ned da, men det går jo ikke. Det er ikke sånn... Faen, den var grov. Pakk sammen den der. Du flyter ut av buksa. Det så ut som den delen av giffen. Gi meg giffen, da. Snorre har hørt i bokseren og buksa. Du ser nøttene hans ligge på stolen. Kanskje vi må paye en sånn 300 spenn eller noe, så han kan kjøpe seg en ny boks i hvert fall. Jeg har et rop om hjelp. Jeg må ha spenn nå, altså. Ok, jeg skal prøve å holde for et eller annet. Jeg kan ha den. Da setter den her. Ja, bare sett den her. Den er varm også, det passer bra. Nei, men sånn jeg har inntrykk av, der det sitter bare en vanlig dag, så får du en telefon. Ja, joiner du Ibiza, eller vi har... vi har hotell i helga og skal bare på noe poolpart, liksom. Ja, nice, joiner det, så er flybillettet boka og reise samme kveld, liksom. Ja, veldig, veldig lett å be med på ting. Ikke hvor man ber du? Det er sånn, Oscar har bare fått en gig hvor han har fått sponset billetter og hotell og sånn. Da har han backstage en gang, og han klarer ikke å snakke om noe annet. En gang møter artister bare, jeg vet akkurat hvordan du har det. Nei, det er ikke det jeg sier, men så ute, altså sånn, hva er det mest spontane, sånn sykeste du har gjort da? Nei, da tar du meg på senga, så jeg vet da faen jeg. Det er jo sånn hele tiden da, det som er greia. Jeg dreit meg her om dagen for eksempel, det er jo ikke det mest spontane, men sånn, jævlig typisk meg det her. Ja. Jeg var keen på en båt da.
Okay. Gikk på Finn, fant en båt jeg hadde lyst på, kjøpte den, og så sjekket jeg hvor den var. Så var den i Haugesund da. Det jævlig stress å hente båten liksom, fordi nå har jeg prøvd i 3 uker nå å finne en dag og dra til Haugesund for å hente en båt da, men jeg har ikke fått det enda. Bare en skjærlig. Det noe nylig da. Ja, jeg hadde egentlig tenkt å dra i går, men så jeg at det passet ikke, for jeg hadde ikke rukket tilbake hit igjen. Og det jævlig kjipt å pulle opp utenfor deg med i båten. For seg, liksom. Men da må du ha båtplass og alt sammen nå da. Jeg har ikke planlagt det enda. Du kan bare kjøre båten da. Uten bil fra Haugen. Ja, chilleren er i sånn liten jolle. Sånn, liksom. Men er gutta dine samme ulla, liksom? Ja, de blir jo automatisk der, fordi de blir dratt med på mitt stuk, da. Ja. Jeg har blitt ganske flink nå i siste, for når jeg skjønner at noe skal gå til helvete, ja. Så tar jeg det ikke med. Da drar jeg alene, liksom. Ok, ja. Så det går ned med skuta skjær. Det er funnig, faktisk. Det var en kompis som spurte hvorfor jeg hadde dratt alene til Lærdal med bilen min, da. Det er en bil som går i stykker ofte. Ja. Så skrev jeg det til, derfor at det kommer til å gå gærent, så jeg. 5 minutter etterpå punga og måtte stå 3 timer og vente på Viking. Det er Porsche ned. Ja. Men den punga 2 ganger på samme uka, da, ikke da? Ja, helt sykt. Ja, jeg hadde mye uflaks akkurat da, og så kom det masse flaks uka etter, så det var nice. Jevna seg ut, liksom. Ja. Er det en balans i livet ditt med flaks og uflaks? Mest flaks, jeg synes jo det, for jeg har det jo jævlig fint da. Ja. Men den Porsche er jo jævlig sjelden, jeg har hørt, er det ikke da? Jo. Det er sånn spesiallager eller sånt nå. Ja, det er jævlig syk greie, du bestiller masse deler. Til å bygge noe, og så følger flybilletten til sånn gammel japaner med da. Ja. Så han kommer og bygger den for da, ja, foran deg liksom. Og det en sånn kar som liksom skal ha sånn 200-300 kål nå, for liksom, fordi han jævlig flink da på å bygge spesialbygget i Porsche eller noe sånt, og sånn liksom fikser nesten sånn bra buss i Mercedes eller noe. Ja, akkurat samme greie, bare litt mer sånn individuelt da. Faen, det er sykt. Jeg tror det kostet 300 liksom, det var inkludert flybilletten hans. Fy faen. Du fant nettopp ut, eller du har en teori i hvert fall, om at den Porsche er blitt tersa i Japan og solgt videre eller noe sånt. Ja. Forstår jeg det riktig da? Jeg tror det, fordi nøklerne, ja det var noe, jeg skulle bestille nye nøkler og så passet det ikke. Men det er veldig typisk på gamle biler da, at de har blitt stjålet en gang. Å ja, og det er typisk ja. Ja. Det er ikke sånn at du har en veldig kriminell nettverk, du handler... Nei. At jeg heler det, liksom. Ok, at den har blitt stjert fra før, liksom, og så bare, vet ikke, regnummeret på den eller sånt, eller det er... Ja. Hva er den dyreste bilen du har, eller har hatt? Jeg tror Porsche begynner å bli det nå snart, for det påkoster noe så jævlig mye hele tiden. Bilen opprinnelig kostet egentlig 550.000, og så har jeg brukt 2,1 på den nå. Fy faen, såpass, da. Så og det baller på seg. Jeg er ikke ferdig enda, liksom. Vil du dra seg til hva? Jeg tror det dyreste jeg har kjøpt var sånn 2,5. Jeg har kjøpt et par biler til 2,5. Å, fy faen. Ok. Men, da har du egentlig hatt jævlig mye biler, du da. Hvis du har brukt 62 biler. Hæ? Ja, 62 biler? Fy faen. Ja. Men jeg er stuker da, du må huske på det. Du stuker da? Ja, for gjeldig, vi har en Toyota Yaris. Ja. Den gjør... Den lager jævlig mye lyd på motorveien. Det er den som er jævlig bare klar. Må liksom rope. For å høre hverandre når vi kjører på jatten her. Men jeg er ikke fin på det, så jeg kjører mye drittbiler altså. For du har kjøpt en jævla lastebil. Hvor er det det begynte liksom? Nei, jeg har til hver tid har jeg en sånn varebil/lastebil da, så jeg angrer litt på at jeg kjøpte den. Hva er det stå på den lastebilen? Grandstuk. Ja. Jeg føler jeg må ha firmalogo på dem, så at det ser ut som jeg er på jobb liksom. For jeg er mye ute og kuker med dem da. Ja, for det tok litt tid før jeg catchet den da. Sett så det var sånn der firmabild og det leid. Men så leser jeg hva som står på det. Det er en grand stuk. Det er jo åpenbart noe du bare fucker rundt med. For er det sånn at det brukes til å kjøre ned utstyr når du skal liksom være på scenen og sånn? Eller er det sånn bare du bruker når... Helt seriøst, det eneste den brukes til er at vennene mine trenger den. Så de spør om å låne meg liksom. Jeg bruker det ikke så jævlig mye. Men nå er den full av søppel da, for nå har jeg tømt garasjen min. Ja. Giv det baki der, og så rett på dynga og bare dumpe det ut, altså. Men, faen, jeg husker, altså, jeg skulle jo gjøre litt research da, jeg lager en slags profil på deg, og introduksjon her, når du liksom kom på. Ja. Det er jo lett å søke på nett, og det er lett å gå til liksom ryktebørsen, Jodel og sånne type ting, men så vidt jeg har skjønt, så er det egentlig bare, du har vært, hvis du går på Jodel da, så begynner det å bli ganske åpenbart at du har i hvert fall en sjalu, dritt ex som driver og sprer noe kvalm om deg. Fordi det er så mye han snakket om det i stedet, den hypotesen hans. Det er så mange sånne der targetet hat-kommentarer mot at du ligger med damer. Så alle har samme skrivefeil. De skriver på samme måte. Så det må liksom være en jente her som er litt sånn aggressiv. Det blir ikke disse damene flaue når de er på besøk. Det er bare sånn der, det er noen som er sjalu også da. Og noen som prøver å spre kvalme.
Mange som, mange som backer mye det, unna det, så jeg prøver å ikke være så mye på Jodel, fordi jeg synes det... Jeg synes, er det et sted jeg skriver selvmordsbomba, så er det Jodel hovedkvarteret. Jeg synes det er så jævlig fælt for kids, liksom da. Ja. Jeg gir jo faen. Ja. Men jeg tenker på kids da, som får ting skrevet om seg der, liksom, det er ikke kult. Altså. Ja, fordi jeg har vist Jodel til et par av de gjestene som har vært der. Ja, så det digger opp dirt overalt, liksom, og Jodel er der du finner mest dirt. Hvordan, hvordan du kan søke opp spesifikt på enkelte personer. Ja, jeg vil helst ikke gjøre det for meg. Og de har ikke satt så pris på det egentlig etter det. Nei, ikke gjøre det for meg. Jeg vil helst ikke vite hva det står der. Jeg skal ikke vise deg, men uansett da, det er noen som jeg tror er en ex av deg da. Okay. Så jeg har gjort litt gravejournalistikk, som det kalles, på fagspråket. Ja. Nå skal jeg vise hvor flink jeg til å snakke meg ut av ting. Så, så du har jo noen ekser da. Vi tar, de, vi tar kanskje de tre største, eller de tre som bekreftet, som jeg vet om i hvert fall. Ja, greit. Det er Anjor, og så er det Michelle Birkeland, og så er det Sofie Karlstad. Mm. Så er det litt sånn der, kanskje Linn Helena Olsen, var det sammen? Ja. Ja, ok, men vi tar bare de tre første da. Ja. Anjor, Michelle Birkeland, Sofie Karlstad. Ok. Og jeg har jo en liten hypotese, og det kan, at det er alle. Alle er det. Ja, altså de sitter sammen, liksom. Ja. Det er sitter kollektiv, liksom. Jeg tror ikke det. Men, har du en hypotese om hvem det kan være? Jeg tror ikke det er noen av de. Ok. Jeg har egentlig ikke noe sånn men, dårlig stemning. Men, ja. Ja. Men hvis jeg spør på den måten her, da. Fuck, marry, kill. Anjor, Michelle, Sofie. Du er mennes, altså. Jeg tror faktisk ikke jeg kommer til å svare på den. Nei. Nei, det skjønner jeg godt. Jeg chiller nå, ikke, ikke måtte det. Akkurat den der er vond, ass. Når jeg liksom, ja. Ja, den er seier. Nå skulle jeg hatt en gønner. Ja. Jeg har aldri hørt noen spørre om det med ekster før, så var det jævlig fint spilt. Ta den på neste gjest. Ja, han tar den på hver gjest. Ingen har svart enda. Ok. Men et litt hyggelig spørsmål, da. Ja. Tits eller ass? Ass. Mm, ok, da... Det. Ja, jeg er litt på tids. Nei, jeg er litt på ass i det siste altså. Ja. Helst begge deler da. Egentlig. Helst begge deler. Ja, jeg er rumpemann altså. Du er rumpemann. Jeg er ass, ja. Helt klart rumpemann. Ja. Det er jo helt klart. Må man velge liksom. Fordi du hadde en Porsche som ble tersa. Ja. Så fant dere Porschen. Og så brant den opp. Nei, det er ikke samme bilen. Men det er jo sjukt fordi det skjedde år etter. Men den første ble stjert. Og så måtte vi paye en eller annen sånn jævlig kriminell fyr 10K for å si hvor den sto. Nei, hva faen? Mot at vi ikke tok med politiet ditt da. Og det var inne i sånn lagerlokal. Det er helt sykt. Jeg har et bilde jeg kan se. Sar? Men hvordan fant du det? Sendte den en melding eller? Nei, det var sånn der. Vi hadde en slags bro. En sånn halvkriminell fyr. Kjente en enda mer kriminell fyr. Som var kompisen til han som hadde stjert den da. Så vi endte med å finne igjen. Og så solgte jeg den. Og så kjøpte jeg en annen en som brant ned da. Så det er ikke samme bil. Men... begge var hvite Porsche, ja. Så jeg har ikke kjøpt det etterpå. Du har så mye Porsche, at det går nesten litt usur. Fy faen, det er mye greier. Liksom, en blir stjert, en brenner opp, og så er det en som er liksom pungomania, som punger hver gang du kjører den. Liksom. Det er det som er greia. Jeg synes det er litt gøy da, at jeg alltid ender opp med å få en historie ut av et eller annet. Så jeg, når den ble stjert, så synes jeg det var kjipt, men mest lettest, fordi jeg visste det kom til å bli gøy da. Ja, å finne faen. En og liksom... Så disse Porschen er bare tall for deg, nesten. Det er bare greit å gønne det på. Nei, men jeg brenner mer for en historie enn jeg bryr meg om verdier, da, sånn, eller sånne ting. Ja, men det er fin innstilling. Mm. Da blir triste stunder, kanskje, eller harde stunder litt mer muntre, da. Ja, og så er det sånn, jeg skriver alltid ned, eller nå om dagen så skriver jeg ned alle disse historiene som jeg synes er verdt å fortelle, da, så lager jeg TikToks utifra det, så jeg har noen langt notat med dritmange sånne type historier som blir TikTok snart. Husker du en av de nå? Ok, jeg kan fortelle en syk historie jeg ikke har fortalt offentlig før, som er fra turné da. Ja. Første året med Brøyler på turné. Yeah, ja, gjør det. Fyrløs. Jeg er litt på kanten, men vi var i hvert fall vi var i Langesund, og så hadde warm-up DJ'en dratt hjem før oss da. Vi ble igjen og festet på utstedet selvfølgelig, for det var første året med turné. Så han hadde dratt med en dame hjem på hotellet, og vi var sånn, vi skulle spare litt penger i første turnéen da. Så vi bodde sånn 3-4 pers per rom da. Og så kom vi hjem på hotellet da. Da ligger han sovnet i en sånn der enkel seng som det er satt midt i rommet. Og jeg hadde akkurat tatt tatuering, så jeg hadde sånn gladpack, sånn plastikkfolie med meg. Som du har rundt armen da. Så jeg tenkte bare, ja faen, jævlig lett som vi snurrer fast i senga før de våkner. Så vi snurret liksom dritstille da, snurret rundt senga til de bare satt fast i et slags spindelvev da. Og så vekte vi dem.
Og vi skjønte jo ikke det at hun stakkars dama der, hun trodde hun hadde blitt kidnappet, ikke sant? Hun satt helt fast der litt, og ble helt rabiat. Å, herregud. Og vi bare, å fy faen, hva har vi gjort liksom? Og hun løp derfra. Ja. Og så var vi drita, så vi klarte å sovne til slutt. Og så ble alle på hele turnéen vekt av 3 politimenn på hvert rom dagen etter. Nei. Som trodde at vi hadde faktisk kidnappet en dame der. Å, herregud. Det var helt jævlig, ass. Jeg er jævlig dårlig samvittighet for det, men fy faen, for en lettest historie nå. Ja, glad du pekket en one night stand, liksom. Ja. Lettest prank. Ja, det er, å, herregud. Stakkars dame, ass. Det er jo... Dere bandt det, hun fast, og så klikket hun, og så noter hun bare ligge og slade henne. Snorret han notat... Nå han fyren sammen, da, i sengen. Ja. Snorret han notater, skjønner du? Så det var... Og hvordan kom dere unna politiet? Hvordan var Sandre politiet? Liker du det, eller? Okay. Ja, det er greit, vi slapp unna. Jeg tror de også skjønte at vi hadde kødd da. Så bare si det er kødd, ok. Ja, det fungerer. Nei, mann, det var bare kødd. Det var bare... Jeg tror ikke det hadde gått bra hvis det hadde vært i 2022. Det var jo en tid hvor ting var litt mer greit da. Han er mentalt, ass. Det er flaks man slo igjen som artist før MeToo. Ja. Og gjorde alt det dumme før det liksom. Når folk spør meg når jeg var russ, jeg sier før MeToo. Det er bra.